Energi finnes overalt rundt oss, og i mange forskjellige former. Den kan aldri lages eller ødelegges, men gå fra en type til en annen. Kinetisk energi, eller bevegelsesenergi, er energien som finnes i alt som kan bevege seg. Elektrisk energi er en annen type, og i dag så er samfunnet vårt i stor grad basert på utstyr som bruker elektrisk energi. Sånn var det ikke på begynnelsen av 1800-tallet, på engelskmann Michael Faraday sin tid. I 1831 oppdaget han en metode for å gjøre bevegelsesenergi om til elektrisk energi. Det han gjorde var å bevege en magnet gjennom en spole. Det er en tråd av kobber som er veklet rundt og rundt mange ganger. Som er trådsnill. Faraday oppdaget at magnetens bevegelse gjorde at det oppstod en elektrisk strøm i kobbertråden. Bevegelse inn, strøm ut. Fenomenet som Faraday oppdaget kalles for elektromagnetisk induksjon, og er en av de viktigste oppdagelsene noensinne. Uten hjelp fra induksjon så har vi aldri kunnet omgitt oss med alle de teknologiske duppedittene som vi gjør i dag. Okay. Dagens kraftverk utnytter induksjon ved hjelp av en sånn generator. Vann, vind, trøkk eller andre fenomener gir kraftverkene energi i form av bevegelse. Når denne bevegelsen overføres til generatoren, snurrer rotoren rundt. Rotoren er den bevegelige delen av generatoren. Og på den er det magneter. Rundt rotoren så sitter statoren, som står i ro. På statoren er det mange spoler, tett i tett med kobbertrådviklinga. Som induksjonsprinsippet til seg, så oppstår det strøm i kobbertråden. I kraftverket så gjøres det her i mye større skala. Og vi transporterer denne elektriske energien via kraftledninger ut til boliger og andre bygg rundt omkring i hele landet. Til og med utenlands.